heter Jan Helge Kaiser og Erlend Larsen, og vi har sammen skrevet en boka her om den kalde krigen og Vestfold. Og i denne episoden her så skal vi se mer på hvordan hæren var utrustet, og spesielt hvordan hæren var her i Vestfold. Kanskje du vil si litt om hæren generelt? Hæren var jo en store styrken under den kalde krigen. Det var hæren, de store hærstyrkene. Vi så for oss at 3. verdenskrig ville først og fremst bli en kamp på landjorda. Så hæren var en prioritert våpengren under den kalde krigen, og vi hadde på 1990 13 brigader. En brigade var altså en avdeling som skulle kunne operere selvstendig i felt over lengre tid. Og en brigade var på ca. 5000 mann? Ca. 5000 mann, ja. Og for Vestfolds del så hadde vi brigade 3, som da hadde hovedoppdraget med forsvaret av fylket. Men vi hadde også planer om støtte fra andre brigader for å avgjøre kampen om Vestfold. For brigade Sør var jo da det som var den mobile enheten i Sør-Norge, på samme måte som brigade Nord var den tunge kjernen i forsvaret av Nord-Norge. Så brigade Sør ville være kommet til støtte da for brigade 3 dersom det skulle bli kamphandlinger. Men nasjonalt så hadde vi jo i tillegg til de 13 brigadene, så hadde vi 28 selvstendige infanteribataljoner og 7 selvstendige feltartilleribataljoner. Og en bataljon var på ca. 850 mann på den tida der. Og alle brigadene var jo bemannet og utrustet i henhold til krigsoppsettingsplanene som vi hadde. Så det var en ganske formidabel styrke vi hadde på slutten av kalde krigen i hæren. Ja, hæren var på ca. 160 000 mann på det meste. Og kvinner. Det er mange som kritiserer hæren, eller forsvaret generelt, for at man ikke hadde utstyr nok til alt av mannskap. Men vi ser jo mange stridssituasjoner andre steder i verden at antall hoder teller også. Dessuten så er det en del oppdrag som vi skal se på i denne filmen her, som ikke krever så veldig mye utstyr som lokalvernbataljonen hadde. I den filmen dere skal få se nå, så beveger vi oss opp til Eidsfoss, for Eidsfoss var der den tunge striden skulle foregå. Der er det bygd store forsvarsinstallasjoner som du skal få se nærmere nå videre utover i filmen. Ja, skal vi se til snurfilm? Det som vi så for oss, det var at de ville landsette styrker sør i fylket, primært da med marineinfanteribrigade, som skulle sikre Brohode, Larvik, Brunlandes område, sikre fergeterminalen i Larvik og Sandefjord, slik at de kunne da ta imot lasteskip med en motorisert infanteridivisjon som kom fra Baltikum. Og da ville de etter landsetting sikre Brohoder, også da angripe langs 3-4 akser, hurtig motoriserte akser, eller mekaniserte akser, opp mot hovedstaden. Og det stedet vi nå står på, Eidsfoss, er jo en av de aksene. Her er terrenget ganske defilerende, så gjør at dette favoriserte våre stridsmidler å møte og stanse fienden på linja da, Hanekleiva, Eidsfoss og Lågendalen. Så vi hadde en forsvarslinje. Foran den forsvarslinja så var det oppholdende strid som var stridsformen, hvor vi skulle påføre fiendens tap og forsøke å få han til å utgruppere. Og bruke lengst mulig tid på å komme hit. Og her står vi nå i en forsvarsstilling for en tropp. Vi hadde flere slike forsvarsstillinger. Vi har troppstillinger med våpen 84 mm, M270, MG3 og også luftvern. 20 mm luftvern. Det var avdelingsvåpnene som var plassert her. I Vestfold så var det brigade 3 som var den feltoperative avdelingen. De sammen med 3 lokalvernsbataljoner skulle ta seg av hovedstøten av forsvaret her. Brigade 3 skulle ta oppholdende strid langs med de 3-4 aksene fra Larvik, Grenland og oppover mot sperrestillingene som skulle ligge mellom Hvittingfoss, Eikern, Eidsfoss, Hanekleiva og Holmstrand.
Mens lokalvernsbataljonene, i hvert fall to av de, skulle ligge i forsvarsstillingen her oppe og forberede de og bygge ut de, den tida det tok og den tida de fikk på å bremse sovjetiske invasjonsstyrker. Og hvis vi ser anlegget vi nå står i, toppstilling, så er det ganske kraftig utbygd anlegg. Det har fortifikasjoner som skulle tilsett at de skulle kunne ta imot opp til 155 mm artillerigranater, tunge våpen. Og de skulle også kunne operere i et såkalt ABC-forurenset miljø, overtrykk og gass og trykktette. Så her skulle vi sette oss fast, her skulle ikke fienden slippe forbi, og vi skulle kunne kaste dem tilbake på sjøen. Her sånn er mitraljøse stilling, eller stilling for geværskyttere. Det er flere sånne stillinger rundt omkring her. Her har vi skyttelukene til 84 mm rekylfri kanon, også kjent som Carl Gustav. Det kan altså skytes fra eneste av disse stillingene her. Og fronten peker ut mot veinettet som kommer ned. Ja. Flott skuddfelt. Vi ser veien i det fjerne, hvor da fientlige vogner ville måtte eksponert siden på vogna inn mot Eidsfoss, og da hadde vi skuddfelt med kanoner. Da har vi striden på vår side, for det er på våre rekkevidder. Yep. Og hvor vi kan utnytte effektiviteten i våre egne våpen, og de kan ikke utnytte effektiviteten i sine våpen. Yep. 20 mm maskinkanon hørtes først og fremst med i luftvernavdelinger i Hæren, men de ble også brukt til sperrestillinger og har godt egnet til sperrestillinger. Sperrestillingen er godt bestykket, og bak en tung, tjukk ståldør går ned i bakken, noen meter ned i bakken. Det er tjukke og kraftige vegger og smalt mellom veggene, så det har stor dekningsevne. Det er tjukt over dørstokkene. Går vi på vei opp trappa til en av skytterstillingene. Rett foran så er en stilling for to geværmenn. To luker i taket så de kan vippe opp, og så kan de stikke ut AG3 eller M270. Her inne en mitraljøse stilling, eller en kan skyte med AG3. Det er flere luker i mitraljøse stillingen, og på motsatt side enda en mitraljøse stilling av samme type. Skal vi tilbake igjen ned i hovedrommet. Så det er ganske tykke dørkarmer. Inne i en av hovedrommet der sånn, så på høyre siden her sånn, så kommer vi inn til et rom hvor det er et observasjonstårn på toppen. Klatrer opp stigen der. Og på toppen skal den observere ut dersom det er atomnedfall eller biokjemisk nedfall eller andre typer ting som må ha lukket hele anlegget. Anlegget tåler, eller i hvert fall bygd for å tåle stridsmiljø, hvor det ble brukt både atombiologiske og kjemiske stridsmidler. Det er aggregatrommet med ventilasjonsanlegg, stor drivstofftank, slik at det skal kunne holde det gående på innsida. Det vil jo naturligvis ikke tåle direkte treft fra atomvåpen, men det vil tåle et stridsmiljø. Her er en ny stilling for mitraljøse, eller MG3. Så gangene ut til alle stillingene er under bakken, vel beskyttet med tjukke betongvegger, smale vegger, litt lavt under taket. Til venstre er to nye skyttestillinger. Så ser du i taket de to lukene som det bare er å vippe opp. Så er det å gå opp med AG3 eller M72 fra avgild. Kommer ned til en stilling for rekylfri kanon, 84 mm Carl Gustav. Stå på tvers med bakstykket ut til høyre og frontstykket ut til venstre, skyter mot målet som ligger på veien bak Eidsfoss. I Vestfold så hadde vi en rekke kommunikasjonsødeleggelsesobjekter, broer, veisperringer, tunneller. Vi står nå med kommunen på Eidsfoss, og akkurat her vi står nå så var det altså planen å sprenge ut området for å stanse den fremrykningen, eller den sovjetiske fremrykningen oppover langs den aksen her. Finn Gunnar, vil du si litt om kommunen? Det kan jeg si litt om. Jeg var områdesjef da i Holmstrand og HV-området 06602 den gangen. Og disse kommunikasjonsødeleggelsene som Jan Helge forteller var jo nettopp for å kunne stanse veiaksene. Og det vi ser på her,
Så hvis vi ser ned her, så jo det ferdige båret huller klare til å laste. Samtidig så var det også i veien her under asfalt, så ligger det også hull. Og så har vi det vi kaller liggere, som ligger i fjellskjæringen bort her. Så det vil altså si at man skulle laste ut hele veisystemet og ta en del av fjellsystemet her. Og dette var så stort at den gangen så hadde ikke motstanderen brokapasitet til å legge fort over her etter denne ødeleggelsen. Og dette står jo da videre i forbindelse med stridsanleggene som ligger oppe i åsen her. Kan vi si litt om sprengstoff var jo laget ikke langt unna, og rimelig hurtig prosedyre for å få utløst det. Men formelt sett så måtte det være dekoren som... Ja. Dette var jo så tunge sprengningsobjekt at her kunne man ikke en troppsjef sette av dette her. Jeg mener, fullmakten til å utløse kommer der lå på dekoren. Ja, og så gikk det jo nedover. Ja. Her ligger det jo en rekke, som dere ser på filmen der, og markeringen, så ligger det en rekke med ferdige borehull bortover hele veien her. Og da var det klargjort her til å kunne sette ned en bunnladning, fylle på med slurry, sette på en midtladning, toppladning, og gjøre denne klar til sprengning. Og vi hadde jo da vakthold her, og en nabo sa jo her for 5 minutter siden at det mest spektakulære han opplevde når vi hadde øvelser her, det var at plutselig så var det 2 helikoptere som kom opp langs fjellsiden her og sto og kikket inn i blokken rundt her. Så denne kommoden her, den var svært viktig. Og som man ser, så tar han jo både gamle jatten, han tar jernbanen, og vil da kunne stoppe alt kommunikasjon direkte. Men altså, nå forteller vi og viser vi jo da sperrestillinger og kommunikasjonsødeleggelsesplaner som var tenkt brukt, og det her var jo utgangspunktet hemmelig, i hvert fall planene rundt det. Er det riktig at du forteller dette her? Under den kalde krigen så var det et angrep mot Norge. Det ville være en del av en stor konflikt mellom NATO og Warszawapakten. Og det var forberedt planer for angrepsplaner, det har vi sett i ettertid, mot Sør-Norge. Umiddelbart angrep mot Nord-Norge. Og vi hadde en til to uker på oss for å sette opp før russerne også kom inn mot Sør-Norge. I dag så har vi altså, det er ikke noen kapasiteter som tilsier at vi får et mekanisert angrep mot Sør-Norge. Trusselbildet i dag er mer punktvise trusler, angrep med hjelp av missiler og objektforsvar. Men det å forsvare Vestfold og Telemark da, som en del av et, eller Sør-Norge, som en del av et storstilt russisk angrep, det har heller ikke russerne kapasitet til. Og ved siden av det så har vi heller ikke noen forsvarsplaner, noen forsvarsstyrker til å forsvare en invasjon av Vestfold i dag. Det var bra det.